Men før det braker løs, skal vi ta et tilbakeblikk på de 10 årene denne festivalen har eksistert. Rune Nilsson har møtt 3 av de mest sentrale personene bak festivalen, og ved hjelp av ulike arkivbilletter, som aldri blitt vist før, får vi nå hele historien fra det hele startet på torget i Kristiansand i 1991. Det som var foranledningen til Kvadraturfestivalen, det var det at det var et byjubileum i 1991. Jeg kom til Kristiansand i 1990 og hadde tenkt det kunne være ett år. Så var det byjubileum, og det var noen som hadde kommet opp med ideen om at vi måtte ha noe for ungdommer, og ikke bare kirkelige ting eller voksne ting. Og han som hadde det forslaget, han ble buret inne senere, for han gjorde hold-up på et postkontor oppe på Lundsida. Ran, altså? Ja, ja. Og da ble den ideen hans tatt over av rockklubben. Og da var jeg liksom kommunens mann. Hvor skulle du påse at de offentlige pengene skulle da forvaltes på en fornuftig måte. I løpet av de siste 10 årene så har Kvartfestivalen blitt Norges største og viktigste musikkfestival. Og i fjor ble det solgt over 70 000 billetter til en verdi av 21 millioner kroner. Men det startet altså for 11 år siden med denne Kvadraturfestivalen på torget i Kristiansand. På Kvadraturfestivalen spilte norske storheter som Belcanto, De Lillos og 3 små kinesere, men det ble likevel ikke spesielt vellykka. Her var det jo ingen. Det var ikke folk her? Nei, det var 3-4. Det var en scene her, da? Det var kapasitet på 3000 her, og 200-300 her. Ok. Det begynte å regne, så søkte alle tilflukt til henne i høgget der, da. Okay. Så det var ingen foran scenen. Og så hadde vi satt opp gjerer, sånn tregjerer. Det var ikke sånn stålgjerer som du setter opp i løpet av ettermiddag. Men det var sånn gjerer du måtte snekre opp. Så jeg stod i 2 døgn og snekret. Her er 2 stykker da. Alle de andre var sant, så vi tog og snekret. Og så da det blåste, så blåste de ned. Så du husker det var en jævlig god historie. For det var en kiosk som stod her da. Så kom det en dame rullende over der gjerer da. Jeg sa, du kan ikke rulle over her, for her er det lukket området. Nei, det var det faen ikke lenger nå, for hun skulle opp på torvkiosken. Så det var den da. Så det var jo... Vi hadde ikke snøring. Fiasko på torvet, så vi får venn. De mest sentrale personene bak Kvartfestivalen er foruten Toffen selv, Alf Solbakken, som er ansvarlig for booking av norsk musikk, og Pål Hetland, som var pressesjef frem til i fjor. Men denne Kvadraturfestivalen var Toffen praktisk talt helt alene om, og han endte opp med å gjøre alt fra å booke band til å feie torget etterpå. Du husker da jeg la meg etterpå, da var det sånn at du lå noen ganger, du er så trøtt at du på en måte går nesten gjennom senga. Ja. Og liksom, og beina var helt jævlig, ja, det var helt enn sånn. 4 dager med pur helvete, altså. Ja. Men det som fungerte, det var jo klubbene på kvelden. De var utsolgt. Det viste seg altså at torget var lite egnet som scene, så i årenes løp så har festivalen hatt scener over hele halve byen. Og da den første skikkelig Kvartfestivalen ble arrangert i 1992, så var scenen flyttet til Kristiansholm festning. Der skulle blant andre Motorpsycho spille, men det gikk ikke helt etter planen. Vi flyttet over på grunn av regn da. Alt innadørs på Kaledonien, så var det plutselig 18-årsgrense der, det var det ikke på festningen. Og av den grunnen så stopper vi Elsevegen. Fordi at folk får heller holde ut til klokka 12 og drikke øl alle steder. Så det er folk som har reist fra hele Norges land som er under 18 år, og de fortjener å komme inn, og da får dere utnemt. Det gikk utover både Seimen og Motorpsycho, særlig Motorpsycho det året. Forståelig nok så ble de misfornøyde med å hives rundt på den måten. Året etter dette, i 1993, så var Toffen fremsynt nok til å booke inn Acid House-pioneren 808 State fra Manchester til å spille i Caledonian Hall. Denne konserten ble vendepunktet som startet house- og teknoperioden for Kvartfestivalen, og det trakk etter hvert mye folk. Vi hadde 1500, tenker jeg,
2000 i første året, kanskje 2500-3000 det andre året i 93, og så 94 var 10.000. Og det var jo fordi at da satt vi telt i Tresse, og så vi begynte liksom å booke techno. Og det var det jo ingen andre festivaler, tror jeg, nesten som gjorde, altså. Både Blur, Grand Lee Buffalo, The Orb og Underworld spilte i dette teltet i Tresse i 1994. Men den mest legendariske festen det året var likevel nesten en mil utenfor byen, på Kassematten, som en gammel tysk kanonstilling. Og skiterte jo ting på scene der og inni, og så var det lys rundt. De hadde vel en 3-4 forskjellige sånn 16 mm og 8 mm fremvisere som viste film. Og så alle de gode barn på utsida. Ja. Sånn at hele Kassematten levde. Hele levde. Hvor mye folk var oppe her da? Blant 500 stykker. Det var 800 vi fikk lov til å selge billetter til. Men så kommer de jo gjennom skauen. Det var nok 12-15 år, var det ikke det? Det kommer båter overalt. Ja, ja, ja. Ikke noe inngjæring. Krabba er jo gjennom over her. Oppå her, hva som han sa, alt er lys. Og bandet oppå der. Så det her var det fin stemning. Det var jo et sted for en fest, da. Ja, det var jo kjempestid. Folk danset jo nær her, da. Ja. Og så gikk de bare, hadde med sånn ambient lys bak i ammunisjonssystemet bak her. Når vi fant plassen, så var det jo ikke noe museum eller noen ting her ute. Da var det jo liksom bare en bunker, så da måtte vi jo opp den her og klatre opp her. Det var ille å komme ned. Jeg greier å komme opp. Men men ned og gå over kanten, det? Ja, det var ikke spesielt bra. Men vi fikk jo satt opp trappa og alt til 94 til publikum kom. Hva tenker du? Det var helt bleka stille. Og så var ikke det vindpust, og så kom sola opp på morgenen rett der. Ja. Gikk det fint da, liksom, eller var det noen som kom til skade og sånt? Nei, nei, ingenting. Ingenting. Og det var jo en kjempesuksess, og de redda jo oss i 94, fordi som jeg sa at vi gikk underskudd og... Det var jo her også turmanageren til Orb tilbrakte kvelden med kofferten full av honorarer. Ja, jeg fant det her henne, skjønner du? Ja, du fant det? Ja, jeg fant det over der, sånn bag der, slå det en sånn grå koffert i stå og sånn metall. Og så var det jo 170.000 cash inn. Opp! Så fant du han, han visste ikke at han hadde vært her i gang. Han var flyforbannet. Så jeg tog den med meg, da, vet du. Ja. Til tross for den enorme suksessen på Kassematten, så gikk festivalen med 1,2 millioner i underskudd i 94, og det måtte kommunen betale. Så i 1995 ble det dannet en egen stiftelse som skulle stå for driften av festivalen. Men det er likevel neppe det folk flest husker fra 1995. Vi skal til Kvartfestivalen i Kristiansand. Der gikk det svært dramatisk forsøk på en av konsertene nå i ettermiddag. Ja, 95. Ja, det var en hagleskade. Mm. Politiet tok affære da vokalisten i punkbandet Flying Crap avfyrte flere hagelskudd under sin festivalkonsert i 60-tiden i ettermiddag. De hadde rykte om at de skulle gjøre noe på scenen, men vi visste ikke helt hva. Og så fyrte de av hagelskade, og det var jo med hagelskade, altså. Han er stakkars polakken som eide det teltet, han begynte jo å grine. Da så hullene der oppe? Ja, så holdet jeg, ja. Han var jo helt fortvilet, stakkars. Men vi ble jo enige, jeg ble jo bare ringt opp at det gått av et hagelskade. Og det er Flying Crab som har skytt, som i løpet og hender til Tresse der, og så ble det vel enighet om at Alex og du liksom ble enige om at de skulle ikke tas før etter de hadde spilt. Uten forvarsel trakk vokalisten frem en hagle og skjøtt flere skudd i taket på festivalteltet der flere hundre publikummere oppholdt seg. Det var mitt første år som pressesjef da, så plutselig så jeg
politiet stod bak og ventet på Rune og skulle arrestere han, ikke sant? Så jeg løp jo beina fatt opp og fikk tak I CTV, som, allerede, som var på kort på den tiden. Dette her synes vi fryktelig synd, og jeg vil beklage på vegne av hele festivalen. Dette var ikke medregnet. Dette her en soleklar politisak, og politiet har allerede tatt affære, og dette her absolutt ikke vår oppfatning av festival eller rock'n'roll. Det hadde vel en kommentar som sier om at det ikke min oppfatning av rock'n'roll. Jeg tror vi hadde 22 tagninger på det. Utrolig speisa greie, men det var vår første intro på Riksdekkende TV. Det var kanskje den første, men det var langt fra den siste gangen Kvart fikk sendetid på Riks-TV. Fire dager til ende med house, hiphop, trance og rock og pop I Kvartfestivalen. Kvartfestivalen foregår på ulike scener over hele Kristiansand. Nede ved festningen det rockefolket som regjerer. Hva det som spesielt med Kvartfestivalen I forhold til andre festivaler? Nei, det liksom det med kreativiteten og fantasien de har. Da. For eksempel når natt til søndagen så skal vi jo ha en fest I dyreparken. Liksom. Da det mulig å danse I vannet og sånne ting, og det virker jo litt spennende. Da. Vi hadde jo stasjet hele området med masse lys og installasjoner. Ivar Mykla med IKKK hadde jo en ufattelig fin installasjon. Vi hadde en lydskulptur I inngang, altså for alle måtte gå gjennom. Og, altså, området var perfekt. Det som så spesielt med dyreparken jo det at det har jo litt Sørlandet, hvor I utgangspunktet alt greit. Og så har nok han som sa at det var greit at man kunne ha det nattarrangementet I fritidsparken som liksom tilknytning til dyreparken. Fått litt pepp på, så begynte de å bli redde da. Og da var det mange ting vi ikke fikk lov til å gjøre. Ja. Vi skulle jo ha bølgebasseng om natta, hvor du skulle da ha de her, det fluk og det var whatever, global communication, whatever, så skulle du spille der I det. Ralf Hildenbeutel på det her, under her skuda. Ja. Kapten Sabeltan. Ja, med prosjekteringer på seilet. Og så skulle du kunne bade I de her bølgene og surfe på de her bølgene mens de spilte, det var de som var penger. Men så dumpet de jo tre ganger med ekstra sånn klor oppi det bassenget, så nyttet de ikke bade oppi der, de kom jo opp igjen, så var de brent av det de hadde. Og så fikk vi ikke lov til backstage-området, og så fikk vi ikke lov til soundcheck. Men det de ikke greide, det jo det at de greide jo ikke å dreve stemninger der. Men det endte å være Global Communication nekta å gå av scenen. De hang jo opp I masta på Kapten Sabeltanns kjøreskip og hadde så satans fest. Men de nekta å gå av scenen, så måtte de dra ut ledningen der 10-6. Ja, jeg måtte gå på scenen. I'm sorry, I'm really sorry. I have to make the line. Fordi at vi måtte jo rødde ut, for da kom jo alle ungene når klokka var 9. Så måtte vi jo rødde ned opplegget, og den motorsykkelklubben skulle være med oss og rigge det ned. De bare stakk. Så da gikk jo hele styret, og vi gikk rundt og feide der greia, ikke sant? Gav vi akkurat å feie ferdig. Så kommer de her folk fra parken og sa, det har ikke feil inngangen. Og da jeg husker jeg sa «fuck you», sa jeg. Så bare gikk jeg. Ja. Å, så fett. Ja. Det var en grense, altså. Og etter det så har det ikke vært flere kvartfester I dyreparken. Men året etter ble Bendix-portet tatt I bruk for første gang. 96 kjørte vi først. Så, så ble vi, fikk vi nok av sydkvadraturen, vel, holdt jeg på å si. Nei, det var vel på tide å utvide litt. Grann. Og da kjørte vi både Tresse og Bendix-bukta som de to hovedsendene. Det spesielt en opptreden som folk husker fra 1996, selv om ingen fikk lov til å filme selve konserten. Her bak meg nå så det 7000 stykker som venter på Nick Cave, som vel det største trekkplasteret her. Jeg husker da han kom, vet du. Vi hadde lavt trapp da. Du må nesten vise. Vi hadde scenen der nede, og da fikk vi ikke lov til å bruke det området her, for det var forsvaret. Det var liksom... Parkeringsplassen her, liksom. Det her var limited access, altså. Ja, ja. Vi fikk lov til å kjøre inn en kran her med heise over noen aggregater I nøden. Og på det området her så var det ikke noe plen, det var bare sånn en mylder av skau. Og da måtte vi kjøre bandet med båd eller med bil på baksida her. Ja. Sammen med det som publikum gikk, så kunne jeg tenke det var liksom en utfordring. Og så måtte vi lave en trapp på 25 meter som gikk fra stranda, altså opp til muren der. Og der kom da Nick Cave, husker jeg. Da kom han ned trappa. Og det var, så, det var det nesten sånn som på MTV Awards, vet du. Det var liksom bare... Det var bare, bare helt stille. Og da kom han på sånne tynne sånne mokasiner. Og sånn...
Det var sånn backstage, var en gammel rønne, en campingvogn som var der, som han... Johnny Marsdalen hadde ordnet til 1200 spenn. Vi har kikket litt på plakaten der, på de bandene som var der. Det var jo litt sinnssykt. Det var jo liksom... Du hadde jo Beck, og så hadde vi Ministry og Slayer, og... Så hadde vi Foo Fighters, The Chemical Brothers. Hele rader, altså. Det var liksom krembooking i året. Selv om musikken i 1996 var bedre enn noensinne, så vokste festivalen nå rett og slett for fort, og hvert apparatet klarte ikke å henge med på oppturen. Konserten med Nick Cave måtte stenges av på grunn av folkemassene, strømmen gikk flere steder, og artister uten retningssans måtte fraktes i taxi fra Stavanger, og Faithless sitt trommesett endte til og med opp i feil land. Men da toppet det seg på det der nattarrangementet, hvor det var et bryllup. For det var i Caledonien, så er det Caledonien Dancing og Caledonien Hall. Og imellom der så er det en gang, og det er Constanze som er her, og det kan du gå imellom. Og det er noe helt naturlig da. Og så er det toaletter nede i første etasje, og nå hadde jeg jo oppe, da, men det hadde jeg ikke den gangen. Så jeg går, så hadde du bare, siden bryllupet var i midten, så kunne du ikke gå imellom. Så du måtte ut for å gå i dansingen, og ut for å komme inn i hålen. Og til slutt så var det jo sånn, det var jo så fullt. Folk, hvis de gikk ut, så kom de ikke inn. Nå var det jo Caledonien Hall, så kunne de ikke bo. Så folk stod og tisset i hjørnet. De gjorde mer enn bare det. Ja, de gjorde det mest. Som virkelig la fra seg bomli-bom i hjørnet. Ja, det... Ikke sant? De kom hverken ut eller ikke? De kunne komme ut, men da kom de ikke inn igjen. Ja, det var det det var, ja. Det er lunsjestemning, altså. Folk kommer jo da, dør der borten, da. Det går rundt i lobbyen. Så hopper jo faen med 25 stykker på den her, bare. De får ikke komme inn her, de får ikke komme inn der, de vasser rundt i lobbyen. Og her er det nesten tolt, og de vil ikke slippe. Jeg tenker at de skal ha ikke tenkt å presse meg inn. Men om det var ille i 1996, så nådde Kvartfestivalen Bonn i 97. Publikum svikta, og underskuddet var nå på nesten 4 millioner kroner. Og i tillegg kom det et stadig økende fokus fra både aviser og myndigheter på fyll, og ikke minst dop. De forsøkte også å arrangere et nytt nattparty på kassematten i 97, men det ble fullstendig mislykket, mye på grunn av politiets intense dopjakt. Så ble det jo fra å være en fristad-greie da. Da det var i 94, så ble det Auschwitz. Det ble helt motsatt av det egentlig skulle være. Skikkelig. Det ble nedtur totalt, altså. På denne tida hadde også det kristelige miljøet i Kristiansand begynt å reagere, og da jævelen selv, Marilyn Manson, ble boket inn i 1998, da rent nattverd begere over. Kristne ungdommer har i ettermiddag vært samlet på Odderøya i Kristiansand for å be for årets kvartfestival som starter tirsdag. Ungdommene mener at noen av artistene på årets festival bærer med seg krefter som ikke er til det gode for Kristiansands ungdommer. Det var den ene morsomme settingen etter den andre, ja. Hvor du på en måte, alt det du kunne forvente, skjedde. Ja. Altså, det var den ene tingen etter den andre. Det var så mye gratis promotion, det var helt vilt. Det var helsig, TV. Og den ene bare tog det andre, med han der Tate Manson. Både lokal- og rikspresse var nå stappfulle av Kvartfestivalen og Marilyn Manson, og i spissen for det hele sto KrF-politiker og ordførerkandidat Harald Sødal. Det er et tragisk budskap han har. Han oppfordrer til
misbruk av narkotika. Han har et menneskesyn som er helt forkastelig. Han tråkker på det som andre synes som verdier. Og det at festivalledelsen inviterer han, det synes jeg er veldig trist. Den omstridte artisten Marilyn Manson har skapt reaksjoner på grunn av tekster som oppfattes som blasfemiske. Lederen av Vest-Agders hovedutvalg for kultur truer med at festivalen kan miste støtten fordi Manson skal opptre. Og det ble jo Sodoma, men det var litt morsomt Sodoma da. Det var jo totalt ufarlig egentlig. Helt ufarlig. Det hjalp jo sånn sett, for Manson kom jo ikke. Han måtte jo melde avbud. Men det mest fascinerende med den settingen, det var jo da Manson kom i 99, så fikk vi jo faen med hele suppa en gang til, så de ga oss 2 år etter hverandre. Det var akkurat den samme suppa, da hadde jo faen med bønnemøter nede i Bendiksbukta, hvor det samles dødsmange sånne, så de stod. Sang og bar, det var jo 2 telefoner, så var det flere journalister enn bedene der nede. Ja. Det endte med at Kvartfestivalen fikk beholde støtten sin, selv om da Marilyn Manson endelig kom i 1999, og dermed måtte Harald Sødahl finne på noe annet å slåss for. Ja, men det gikk han sa. Kapellet skulle vi gi opp, pinene ikke ha ut av det. Til tross for, eller kanskje mer på grunn av den kristne motstanden, så vokste nå festivalen jevnt og trøtt, og etter knekken i 97 så har det bare gått en vei. Og mens andre festivaler sliter med synkende oppslutning, ligger det an til ny publikumsrekord under årets Kvartfestival. I dag startet Kvartfestivalen i Kristiansand, og med rekord i forhåndssolgte billetter kan det bli trangt om plassen. Og vi kan opplyse at første festivaldag er utsolgt. Og Kvartfestivalen i Kristiansand er i gang, og det er allerede klart at årets utgave setter publikumsrekord. Fra å være et kommunalt underskuddsprosjekt, så har Kvartfestivalen nå blitt millionbutikk. Og de pengene er det mange som vil ha en del av. Campingplassen, hvor mye er den steget i pris igjen? Mm. Ja, det var jo før, så fikk vi den for 15 000 første, nå betaler vi gjemt om cirka 250 000 eller sånn. 185 000 kroner skal byens politi ha for å passe på drøyt 20 000 kvartfestivaldeltakere. Prisene på hamburgere på McDonalds går opp og sånne ting. Det er kjipt. Øl går opp. Les den høyt. Dette var en faktura vi fikk i forbindelse i fjor, 2002, og det er egentlig et godt eksempel på at en del av disse etterlønningene henger igjen. Ja, ja. Men vi skulle legge juletrebelysning langs stien ut til idrettsplassen, sånn hvis det ble mørkt og folk kunne finne veien. Og det leverte jo for så vidt dette firma også, men da de leverte fakturaen, så står det under fakturaen med regningen på, så står det: vi beklager, men dette måtte avbryte vårt samarbeid med Kvartfestivalen, fordi Kvartfestivalen inviterer satanistband og andre band som bryter sterkt med vårt livssyn, ønsker vi ikke lenger å arbeide for Kvartfestivalen. Med vennlig hilsen. Og så summen 2000, å betale 6200. Men det er litt morsomt å se hvordan økonomisk inntjening i byen den stiger proporsjonalt med at kritikken synker. Så de mest, jeg mener, handelsene her i byen er jo først og fremst drevet av en ganske tung kristen gjeng. Og hvordan kritikken stilner når millionene ruller inn på konto er litt ironisk å se hvordan prinsippene plutselig ikke er så utrolig farlige, bare jeg får betalt for å bli. I det store hele så er Kvartfestivalen gått så det suset de siste årene. Og dermed var det ingen som var forberedt på den bomba som smalt i fjor. 4. juli i år slo Fædrelandsvennen opp at kona til pressesjef Pål Hetland i Kvartfestivalen hadde solgt kvartbilletter på svartebørs. Det er åpen splid i toppledelsen for Kvartfestivalen. Festivalsjefen har degradert pressesjefen og tatt over all kontakt med pressen. Men pressesjefen føler seg usaklig oppsagt, og han har engasjert advokat. Interne krangler. Ja. Forlenger de også. Det siste vi så offentlig av dere tre sammen, det var det advokater og erstatningskrav og full splid innad, og nå går det til helvete med alt med festivalet, ja.
Ja, det ser jo veldig hyggelig ut nå da. Hva er det som har skjedd? Spill på galleriet. Ja. Utrolig hvordan man gliser om man får en ordentlig paraply. Nei, da. Ting roer seg. Ting roer seg. Altså, vi må ri av stormen. Og klart, vi krangler jo like mye vi som alle andre. Vi gjør jo det. Ja. Så det var jo og det masse rart på kammer, så det det i alle bedrifter, og selvfølgelig har vi også det. Og, men altså, vi greier oss, og vi kan skravle sammen til tider. Og... Det viktigste nå jo at vi skal arrangere en fin festival. Ja. Så nå skal du få et pass. Ja. Kona mi også, men jeg... Kona mi, ja. Det endte med at Pål Hetland måtte forlate jobben som pressesjef, og det har vært mye internt grums det siste året før de nå i ferd med å finne tonen igjen. Det blir litt speisa, og så er det sånn på utsida i år, og så bare gi faen i om ting går bra for seg eller ikke. Det blir en litt sånn krøllete greie, og jeg merker jo at det er sånn, til tross for det som har skjedd, at jeg er patetisk opptatt av festivalen enda. Jeg ringer jo alt hver dag, vi skrammer jo hver dag, hva har skjedd nå, ditt og datten. Bare sånn for å vite alt fra booking til hvor hjerne plasseres, jeg er jo nysgjerrig på alt og sånt. Men, altså, vi er jo kvartfolk, ikke sant? Altså, vi har levd med det her i 10 år. Og du kan ikke bare slippe det. Det er livsstil. Det går ikke, altså, det er en livsstil. Og så, altså, hva faen skal vi ellers gjøre, ikke sant? Vi har ikke noe annet å gjøre. Det som er bra, det er at jeg tror vi har vært veldig gode med på festivalen, at vi har lært mens vi har på en måte kjørt festivalen. Vi har gjort mange dumme ting opp igjennom. Mange feilskjer og sånn, men at vi har rettet det opp. Og det samme er det her at det egentlig med en gang det blir på en måte diskusjon via sms eller e-mail eller advokater, så blir det egentlig feil. Og det gjelder egentlig all kommunikasjon. Det måtte være folk som er mot oss i byen, eller, og det skulle aldri vært gått så langt. Vi må bare lære det. Noen ting kan være løst annerledes, og da kan det jo være at det kan løse seg igjen. Ja. Jeg tror det var en svane som lå der, men det var det ikke. Det ser ikke pent ut. Nei, det ser ikke bra ut. Søppel og skit oppi der. Kvartledelsen har altså klart å legge de interne stridighetene bak seg, og nå er alle mest opptatt av å se fremover og å gjøre festivalen bedre. For det er fortsatt mye å ta tak i, og det er Toffen smertelig klar over. Det som er genuint med kvarten er at du er i en by som Kristiansand med alt det innebærer. Men du har jo en fordel ved at det er et sommersted. Og da må vi få tilbake den følelsen at du reiser til en festival som er hyggelig, som det er et hyggelig sted å være. For det har jo vært så som så opp gjennom året, og det er på følelsen at du betaler for alt. Og så er det noe med det at festivalen blir så stor, at du går i kø, står i støvsky, altså du på en måte, du begynner å ligne deg sånn tyskerfestival, og det er et kjeldsord altså. Og da må du gå i retning og finne ut hvordan skal det egentlig bli balansegang mellom størrelse og det å ha et hyggelig opphold. Det tror jeg er viktig for festivalen. Og det samme er det der med musikken. Skal du kjøre, skal du gå etter de M&M og de store tingene, skal du liksom... blidgjøre tabloidpressa, eller skal du blidgjøre de som er de genuine musikkfolka egentlig? De som er interessert i musikk og kjøper femdagspasset sitt og er kvartinger da. Og jeg må si, fuck pressa, og fuck de 3000 ekstra, jeg er banke faen i. Jeg skal lave musikkfestival for de 5-6000 som synes musikken er ok. Det mener jeg, og det er det du lever overfor. Du overlever ikke på headline.